Ok, Marit Arnstad, parlamentarisk leder i Senterpartiet. Hva mener Senterpartiet om arbeidsgruppe nummer én i Helse Nord sin forslag? Ja. Nei, altså som det tidligere viste her, så forsøkte jo Høyre og FRP i 2015-2016 å sentralisere akuttkirurgien ganske kraftig. Da ble de jo stoppet, og da la vi en struktur for akuttberedskap og akuttfunksjoner, og den synes Senterpartiet er fornuftig, og vi ser ikke noe rom for å sentralisere den noe mer. Derfor så er vi ikke så begeistret for arbeidsgruppe 1 sine forslag. Hva, er du begeistret for at Ingvild Kjerkol ikke vil stanse den prosessen da? Nei, men altså, jeg synes kanskje at... Hva betyr det? Nei, men? Er du begeistret for det? Eller? Nei, jeg tror at den prosessen, det halvåret vi har foran oss, godt kan få lov å gå, fordi at den prosessen er i realiteten en høringsrunde. Og det at ulike kommuner og folk skal få lov å si meningen sin, det må jeg få lov til å gjøre også. Og så er det jo sånn at regjeringen vil konkludere i løpet av våren om hva regjeringen mener om denne prosessen her, og i den sammenhengen så har jo Senterpartiet sagt ifra at vi mener at akuttberedskap og ikke bør sentraliseres. Er ikke det bare å skusle med tid og penger og la en høringsrunde gå sin gang hvis dere har bestemt dere? Også fordi at disse arbeidsgruppene jo handler om mange flere ting enn bare akuttberedskap. De handler jo også om andre ting. Men så tror jeg faktisk at det også er greit at det kommer fram bredden i høringen, fordi at jeg tror mange er veldig opptatt av at dette handler om tryggheten til folk, det handler om et bredere samfunnsansvar, det handler om beredskap, det handler om folkehelse. Og det kan vi få svar på i høringsrunde. Ok, ja, nyttig med høringer, helt sikkert. La oss få det inn med Tesje. Senterpartiet mener om sykehuset i Lofoten. Hva da? Nei, vi mener at akuttberedskap ikke skal legges ned, at det skal være et døgn, og da skal det være et døgnåpent sykehus, altså et fullverdig sykehus. Det er vår mening, og vi mener også at det er godt fundert i Hurdalsplattformen som vi da regjerer på, der vi både nevner akuttberedskapen spesielt og desentralisert sykehusstruktur spesielt. Dere gjør jo det. Så dere går ut av regjering hvis akutten forsvinner? Nei, vi har ikke stilt noe ultimatum. Vi er innstilt på å finne en løsning. Vi mener at her må det være mulig å finne en løsning på. De arbeidsgruppene har lagt frem et forslag, men her må vi kunne klare å finne en løsning, fordi bakgrunnen for det her er jo ikke... Bakgrunnen for det her er jo bemanning og ressurser, og det er personelle ressurser, og det er jo flere, mange forskjellige måter å diskutere det på. Svar ja eller nei. Har din Senterpartikollega her rett i at det kan føre til regjeringskrise? Nei, jeg tror ikke at det skal det. Jeg tror vi skal finne en løsning der vi kan beholde akuttberedskapen, og så ta tak i de store utfordringene som finnes i helsevesenet og sykehusvesenet på andre gode og fornuftige måter. Ok. Sylvi Listhaug, leder i Fremskrittspartiet. Hvorfor er du, eller hva bør skje nå? Ja, vi mener at denne prosessen bør stanses. Vi mener den har vært veldig dårlig. Vi ser en enorm uro i hele helsevesenet. Vi ser helsekøet som øker kraftig, og jeg har lyst til å bare peke altså, på noen... Altså den nyttige høringsrunden vil du stanse? Ja, altså vi mener jo at den jobben som er gjort nå ikke har vært god nok, grundig nok, og at vi bør stanse den opp. Vi ser jo uro nå i hele helsevesenet. Vi hører fra pasienter ute i Lofoten, vi hører fra Narvik. I Trondheim der skal de holde deg på med helseplattformen, innføre et IT-system som er gått helt skjeis, og som gjør at legene roper varsku. Heller ikke der har vi en helseminister som går inn og rydder opp. Og vi ser altså at man er fjernet fritt behandlingsvalg, som er ført til at mange flotte tilbud er lagt ned. Så det jeg synes er så grusomt å se på, er at under denne regjeringen så bygger vi ned helsevesenet i en tid der covid, kriger, har vist oss at vi trenger en god beredskap. Ikke å bygge den ned. Ok, så du vil at prosessen skal slutte, og du sitter jo ikke i noen regjering, så du kan ikke avgjøre det, men du har et kort i ærmet, mener du? Ja, altså, vi kommer til å fremme forslag nå i forbindelse med budsjettet om å stanse denne prosessen. Statsbudsjettet, bare la det. Ja, da kan Marit Arnstad være med på det. Høyre kan være med på det, da er vi flertall. Og jeg synes det er rart at Høyre da kaller denne prosessen uansvarlig. Jeg er helt enig med Høyre om det. Men jeg synes samtidig er det rart at ikke dere vil gjøre noe med det. Tone Trøen, du er stortingsrepresentant for Høyre og leder av helse- og omsorgskomiteen på Stortinget, fordi vil Høyre stemme ja eller nei til FRP's forslag om å stanse denne prosessen? Hele prosessen vil ikke vi stanse, men det jeg har lyst til å være veldig tydelig på i dag, det er at for det første så er det veldig spesielt at denne prosessen utspiller seg på en sånn måte hvor et regjeringsparti egentlig tar helt avstand fra en prosess regjeringen har satt i gang, som skaper veldig stor utrygghet for folk. Ja, ja, det registrerer vi andre bare. Men hva mener Høyre? Vi mener at sykehusstrukturen som vi la i 2017 står fast.
Ja, det, betyr jo, det var det kartet jeg viste, så det betyr at det skal være akuttfunksjon i Gravdal. Ja, og det er to grunner til at vi mener at den sykehusstrukturen bør ligge fast. Hør meg ut. Mm. Det første er, kommuneoverlege Bleidvin hadde en veldig god analyse i stad. Vi bor i et land hvor veldig mange av distriktene kommer til å oppleve en aldrende befolkning som trenger helsetjenester, også sykehustjenester. Der er disse akuttsykehusene helt avgjørende viktige. Den andre grunnen er at når vi tok den krevende jobben, Marit Arnstad, med å legge strukturen for hvor sykehus skulle være i Norge med akuttfunksjon, så sa vi nå må det være ro rundt den prosessen, fordi det er helt umulig å rekruttere fagfolk hvis det stadig skal være omkamper om hvor sykehus og akuttfunksjoner skal ligge. Det er vårt tydelige standpunkt. Den strukturen som vi la i 2017 i regjering sammen med FNP, den ligger fast. Det er helt Men så er det faktisk fire andre arbeidsgrupper som har levert mange andre forslag. Derfor skal ikke hele prosessen stoppe. Ok, skjønner. Men nå må vi få svar. Ja, dere skal få svar. Først litt matematikk. Fordi nå er det, altså, det er Senterpartiet, det er FRP, det er Høyre, det er SV, det er Rødt. Er det noen jeg har glemt? KrF antagelig. Alle er da imot arbeidsgruppe nummer en fra, i Helse Nords forslag. Så da, forslaget ditt er jo dødt. Eller det er ikke ditt, men forslaget er jo dødt. Jeg har tenkt å gjøre jobben min, og jeg har ansvaret for sykehusene i nord. Og per i dag så har ikke de fagfolkene de trenger for å ha en like god tjeneste for våre nordnorske innbyggere som vi har i resten av landet. Og jeg synes de her to damene er ganske freidig, Solvang. Fordi det her er ikke noe som har skjedd etter at det ble regjeringsskifte i 2021. Varsellampene i Helse Nord de har blinket siden 2017, og her er det to regjeringspartnere som ikke har tatt sitt ansvar. Og jeg er helt enig med Ståle Klemetsen. Ståle Klemetsen han har sittet i sykehusutvalget til denne regjeringen. Han har foreslått endringer i måten vi finansierer sykehusene på. At vi skal gå fra egenkapitalkrav på 30% til 10%. Det er forslag som vi ser på. Vi kommer til å legge om hele finansieringen av sykehusene vi, for å ivareta det utfordringsbildet som kommunelege Bleivin og hans 49 kollegaer har beskrevet. Fordi vi blir flere eldre, vi blir flere med kronisk sykdom, og vi blir færre i yrkesfør alder. Men noen må gi dem de pengene da. Ja, men ingenting har de to damene der gjort for å forberede den nordlige landsdelen på det de står oppi nå. Så det her er egentlig den mest pinlige ansvarsfraskrivelsen jeg har sett på veldig lenge. Oi. Det som er pinlig er jo at vi har en regjering som er sørget for at køene i Norge øker kraftig, som ikke bruker den kapasiteten som står der i det private, og som kan brukes. Det dere bidrar til, det er å bygge ned tjenestene, gjør det dårligere, og jeg forstår at det er vanskelig å stå og forsvare det. Så håper jeg at Høyre, når dere er så tydelige nå på at disse akuttfunksjonene ikke skal forsvinne, at vi da stanser Kjerkol sin mulighet for å gjennomføre det. For det er klart at hvis vi bare overlater det til Kjerkol og regjeringen og helseforetak og kunne fatte de vedtakene de vil, da kan vi jo oppleve at et flertall på Stortinget bare forstå hva, formelt, er det sånn, ja, formelt trenger ikke du å gå innom Stortinget for å få dette vedtatt, er det sånn? Stortinget kan gjøre sine beslutninger, men Stortinget har delegert det ansvaret til regjeringen og helseministeren gjennom lov. Det er sånn reglene. Så på hvilket punkt skulle Stortinget ha noe det skulle ha sagt? Nei, altså det er på en måte, det er jo i og for seg delegert til regjeringen, men en statsråd og en helseminister alene tar ikke en sånn beslutning. Det er den samlede regjeringen som gjør. Så da må jo regjeringen da bli enige om hva som er riktig å gjøre, og Senterpartiet er klar på hva vi mener. Akuttberedskapen skal ikke... Ja, men Senterpartiet kan jo finne på å svelge kamel eller to. Vi mener at akuttberedskapen ikke skal reduseres, så jeg har bare lyst til å nevne en ting der, fordi at personell blir jo tatt frem som en stor utfordring, men de sykehusene nå foreslår nedlagt, det er jo dem som har minst personellmangel. Og jeg mener jo at mye av personellmangelen handler om en drenering fra Nord-Norge til Sør-Norge, og det handler fra offentlig til privat. Det er de utfordringene vi bør ta tak i mer enn å diskutere der. Og så har jeg lyst til å si til de to damene der, at de er jo langt ifra enige om noe som helst skjer det ut til å være her, og de la ikke noen struktur selv. De var tvinget av Stortinget i 2016 til å faktisk... Vi er på overtid, faktisk. Men ærlig talt, Marit Arnstad og Ingvild Kjerkol, det er dere som har satt i gang denne prosessen. Dere sitter i regjering. Dere har skapt utrygghet. Det vi sier, vi er helt tydelige på. Vi står fast på det som er det sykehuskartet vi tegnet da vi satt i regjering. Og så er det deres ansvar å bruke alle de gode forslagene som ligger i de fire andre arbeidsgruppene, få til en god funksjonsoppgavedeling i Nord, og løse de problemene. Beredskapen i Nord-Norge, det skal vi gjøre.